Åh, det er Lisa. Hei, jeg er Agnete, og jeg er tilbake til Norge! Egentlig så synes jeg det er litt trist, fordi at jeg hadde det sinnssykt kult på backpacking-tur. Dere som følger meg på Instagram eller på Snapchat, har vi kanskje fort... Klarer ikke å snakke igjen, vet du? Dere som følger meg på Snapchat... Vi prøver igjen. Dere som følger meg på Instagram og Snapchat, dere har kanskje fått med dere at jeg har hatt det... Veldig fint. Ja, det er uvant å stå foran i kameraet igjen, for jeg har ikke gjort det på snart 4 måneder. Det begynner å bli ganske lenge siden. Det har skjedd mye kult mens jeg har vært borte, og liksom, det har skjedd mye kult siden sist da. Jeg har vært på backpacking-tur, det vet sikkert de fleste av dere. Jeg har også både rundt 2000 subscribers og 3000 subscribers, så tusen takk for det. Det er utrolig kult. Jeg har også fikk vite for en måned siden at jeg kom inn på TV-linja i Lillehammer. Og jeg har også fått meg hybel der, så jeg kommer til å flytte om 2 uker. 2 uker er kjapt, altså. Så jeg kommer til å flytte helt for meg selv i en egen hybel. Bitt liten hybel, men fortsatt det er min egen, så da er det greit, ikke sant? Så det blir veldig kult. Det betyr forresten også at jeg får mye mer tid og mulighet til å lage YouTube-videoer. Så... Nå skal dere gjøre her, altså. Jeg har tenkt til å lage i hvert fall 2 filmer i uka, 2 videoer i uka. Det er i hvert fall planen min, det er liksom målet mitt for den neste tida vi skal inn i. Ja, jeg håper dere synes det er kult. Jeg har veldig mange YouTube-ideer nå som jeg har skrevet ned, som skal komme de neste ukene. Så dere kan bare glede dere videre til tida som kommer. Jeg har også tenkt til å ha en Q&A i de nærmeste ukene. Jeg kan bestemme meg helt om jeg vil ha det på Instagram eller på Snapchat ennå. Så hvis dere vil være med, så bør dere kanskje følge meg begge steder. Jeg heter i hvert fall Agnetes på Instagram, og jeg heter YouTube Agnete på Snapchat. Forresten så har jeg en annen Snapchat også, som jeg legger til My Story på. Den som ikke svarer på snapper, men hvis dere har lyst til å følge meg på My Story, så kan dere følge meg på Agnetes på Snapchat også. Hvis dere bare er sånn super-mega-fans, ikke sant, som bare vil vite alt. I wish. I hvert fall da, siden jeg har vært hjemme, så har jeg gjort sykt mye spennende. Jeg har vært hjemme i en uke da. Jeg har allerede rukket å se snart 3 sesonger av Pretty Little Liars. Jeg har vært på 3 fester, hvor jeg har kommet hjem som klokka mellom 6 og 8 på morgenen. Yay! Så det vil si at jeg har hatt jetlag i en uke cirka da, siden jeg ikke har klart å få tilbake søvnen min da, som normalt. Men det begynner å komme seg nå, så det er bra. Da vet dere jo litt om min sommer, hva som skjer, hva som har skjedd. Jeg vil veldig gjerne vite hva dere har gjort i sommer, eller hva dere skal gjøre. Hva er det kuleste som skjer denne sommeren her? Skriv det i kommentarfeltet, så... Bare skriv det, det er hyggelig å lese kommentarer. Dette var bare en kjapp. Her er jeg i en video. Det kommer sånne vanlige Agnetes-videoer. Snart, altså. Jeg har også planlagt flere collabs med andre YouTubere. Så det kommer også i fremtiden, i nær fremtid, ja. Det er for planen, da. Yes, jeg tror det kanskje er det. Og så ses vi i neste video. Hvorfor gjør jeg sånn her? Jeg vet ikke. Vi ses neste video. Ha det bra.